Det svarer jeg på spørsmålet. Han var ikke gøy, vi tar den direkte. Ok, snakket er i full gang, vi sitter nå på radio i Antasium. Hva gjør du her i stedet, Graben? Er du polis? Nei, jeg kunne vært polis. Aha. Men hva? Det som er viktig er at vi har en tradisjon hvert eneste år vi kommer hit. Og så drar vi vanligvis på Olsons Brygga og eter mat, og så drikker vi oss fulle. På Olsons Brygga er stengt nå, er det ikke? Ja, Olsson er stengt nå, og de skjønner ikke at nordmenn kommer hit. Men du kan gå til polisen og spise mat, kan du ikke? Ja, men hvor er polisen? Ja, det! Vi ser jo aldri polisen. Nei, det som er så mystisk. Han holdt inn i gata her, 100 meter fra der bor han. Ja, ja. Du er så lik han, jeg trodde du var polisen her utenfor. Ser ut som en polis. Ja, det var jo faen, det var fint. Han er litt sånn tysk. Aha, ja. Tysk polis altså. Ja. Han skulle, ja, tysk polis. Ja, faen, det er. Ja, så du. Ja. Hva gjør du her i Sverige da? Nei, vi er her en gjeng og drikker oss fulle. Det var sånn, faen. Vi har det bare. Tysk polis. Vi har det bare gøy. Vi drar hit for å ha det. Livet består i å ha det moro. Du spreier en døysmann her. Eine bisschen, ja. Aha, ja. Was sagst du? Sprichst Deutsch, ja. Ganz gut, ein bisschen. In eine Bar. Eine Bar, ja. Eine Bier, eine Wodka, eine... Wodka. Wollen Sie mir mitnehmen? Aha, nichts verstanden. Nichts verstanden. Ja. Okay, du bist auch Score. Er du norsk, eller svensk, eller tysk? Ich bin norwegisch. Aha, norwegisch. Du kjører motorcykel da, kanskje? Bitte? Du kjører motorcykel? Motorcykel? Nein, nein, nein. Har du kjørt det? Ich habe die Lizenz. Lizenz, ja. Ja, for å kjøre motorcykel, ja. Aha. Der stoppet han tysken. Du kan prøve norsk nå, da. Ja, du er norsk, altså. Aha, ja. Ja, han var norsk. Han var norsk, for faen. Han var norsk. Han er ikke ferdig med filmen. Er det folk på bordet? Der kom en polis der også, jo. Han er en polis. Han har seans. Ah, en polis, eller? Han har svære ord. Aha. Der kom en polis her til bakfra. Det var en mystisk mann. Hvor kom han fra, du? Vi kom med... Hallo. Hur mår ni? Hur mår ni? Jag köper... Ska du se? Ja, jag köper öl. Jag köper öl nu. Ja, nej, inte öl. Kjøper glass rødt vin. Rødt vin, det kan du ta vi. Hva må du ta med øvrig til deg? Hva må en cola og øvrig? Hva er cola, husker jeg? Ja, cola. Ja, så du har hørt du måler bilder, har hørt du måler bilder. Hva sa du? Du måler tavler. Ja, jeg måler tavler, ja. Kan du komme hit og vise meg noen gang? Det kan du gjøre, ja. Du kan ha utstilling på Galleri 39 om du vil. Nemlig. Snakk på biblioteket og bestill tiber. På biblioteket en dag. Ja. En dag du kommer forbi. Ja. Det går et år før du kommer inn, altså, men det er gratis, nemlig. Jeg kunne godt tenke meg så stille ut her, faktisk. Ja, ja, selvfølgelig. Er det Galleri 39 som er bra? Ja, for det er gratis. Det koster ingenting. Gratis. Okay. Ja. Får du en vek og 14 dager ha den. Men det går et års tid før du får det. Det er så mange som skal ha det. Ja, du skal røyke litt, ja. Du skal røyke litt, ja. Nå går du ryper ut og røyke. Ja. Aha, som du sier. Ja. Har du mange tavler som du kan stille ut i alle nå? Har du det? Ja. Mange tavler har du? Nei. 60-70. Å herre, du bruker med 30. Du bruker med 30. Du kan spille to ganger, du. Du kan spille to ganger. Ja, mange, men det er mange gamle. Ja, ja. Men hvis jeg skal fokusere på en utstilling, ja, så vil jeg fokusere på en utstilling som har et tema. Ja, just det. Som har en tematisk side ved seg, som kan samle og fokusere på noe spesielt. Mm. Ja. Jaha. Hva er klokken nå, du? Er det 6? Den er 10:05. Ja, den er på scenen. Det var en mer som holdt på å stille ut der borte nå, forstår du. Jaha. Som heter David Andersson. Ok, ja. Det var det for sent. Er du her i morgen? Nei. Nei. Da er jeg stabilt sileie på sofaen. Aha, på sofaen, ja. Da sier jeg takk for intervjuet, da. Takk så mye. Takk for det.